Hei, det er golf? Ja, men jeg tror det må jo være. Ja, du har ballplassering. Ja, det har du. Ja, det har du, vet du. Golfen ligger ikke nærmere. Hva er planen da? Planen er jo å dølge til den. Ja, over liksom. Bare sjekk på. Feil kølle. Er du forbi rød tid, eller? Ja, fin prøvesving. Ja, jeg fisker ute. Ja. Gi meg.